vi skal få høre på Maiken Nakken. Det regner jo som fikk starting hjemme, ikke det? Hun er datteren til henne, Janne. Og hun... Hun har stilt opp mange ganger for oss i korpset og sunget med oss. Det er, vi er veldig stolte av henne. Så da, til slutt, så skal hun synge en sang som Etta James har utkjent. Hun døde for en vek eller to siden. Og den sangen, den heter At Last.